til 0-4 allerede. Det soleklart best i verden. I den innerste banen har vi Jeff Porter, som er gift med Tiffany Porter, som er en av verdens beste på 100 meter hekk. Har 13.08 som best. Porter. Og så har vi kinesernes yndling, Qi Wenjun. Hørte seg her tidligere. Kina har jo stevnerekorden her, med Liu Shang på 12.97. Den kan være i fare i dag. Hansel Parchment, VM-sølvet i 2015, OL-bronse i 2012. Shubenko løp bare hjemme i Russland i fjor, 13.20 som best da. Han satte sin personlige rekord da han ble verdensmester i Beijing på 12.98. Får vi se hva et år uten å møte det beste har gjort med formen. Denne karen løper 100 meter under 10 blank. Han løper 110 meter hekk under 13 blank. Fantastisk sesong i fjor. Orlando Ortega har bedre personlig rekord, 12.94. Ikke kommet så bra i gang i år, ser vi. Hva skjedde nå i det løpet der? Og så Merritt kom tilbake i fjor etter å ha operert inn en ny nyre. Slitt mye etter han satte verdensrekorden på 12.80. Får se hvilken form han stiller i dag. Her David Oliver, også han tidligere verdensmester. Det var i Moskva i 2013. Han ble verdensmester, veteranen på 35 år. Og Gregor Traber, tyskeren på 24 år i den ytterste banen, har en personrekord på 13.21. Og sterkere motstand har han aldri fått. Er det samlet et sterkt hit, spesielt papirsterkt hit? Det er ikke så mange som har vist veldig bra resultat før i år, bortsett fra McLeod. Jamaikaneren altså, som ble den første jamaikanske gullvinner på Cortecen. Han vant OL i fjor. Flere gjør sin sesongdebut her. Det gjelder Parchment, det gjelder Shubenko. Det gjelder David Oliver. Ens McLeod, han kommer hit med selvtillit. Har vært helt opp mot sitt aller beste allerede. Men hvem er best? Verdensmesteren fra to år siden, eller fjorårets olympiske mester, som aldri møttes i fjor? Kjapt ute McLeod, som han alltid er, langt foran Shubenko, leder over de første hekkene. Så kommer Ortega voldsomt på han. Ortega er der mot McLeod. Det er jevnt hele veien inn, men han tar dette til slutt. 13.10 i lett medvind. Han måtte virkelig stupe over målstreken der. Var hardt presset av Ortega. Absolutt hele veien. 13.09. I den offisielle tiden. Ja, Ortega var veldig mye bedre enn det åpningsresultatet hans tilsa på 13.95. McLeod har selvfølgelig en fordel her. Han er likt over siste hekk sammen med Ortega, men jeg tror nok den kraften han har, den akselerasjonskraften som gjør at han springer 100 meter på 9.99, er det som er avgjørende her, for det gjør nok ikke Ortega. Så etter at de kommer over siste hekken, så har han en akselerasjon som gjør at han vinner, om ikke veldig komfortabelt, så i hvert fall relativt klart. Ortega får andreplassen på 13.15. Qi Wenjun blir nummer 3, 13.31, mens Shubenko blir nummer 5 i sitt internasjonale comeback med 13.35. Så snart McLeod får litt fall på overkroppen etter den siste hekken, og får presset overkroppen litt frem på, får kreften til å virke mer i fartsretninga og ikke rett opp og ned, så henter han fort 20-30 cm på Ortega. Virker som om han er mannen som må slås også i år. Tror han slo mange av dem som kommer til å være ved hans side når VM-finalen går av stablen i starten av august. En dramatisk øvelse, det er en vanskelig øvelse, veldig krevende.